På femte ser vi treffsikre Magne Johan. For subbindelse av løftet og sving hele veien på leksestålene, da det helt ok. Det kommer til å gå til slutt, bare det at... Åh, der fanger de tidligere, og da ser de... Se hvor raskt han dør! Det helt vanvittig og lyfting, nå du helt alene også! Ai, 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 BX3, sånn! Kan man ikke spille ut tidligere i plukket av det Magne Johan! Som tar på seg store guttbuksene. På fjerde knuser Mace Yellow og jubel forsvaret. Han har å spille på Ari. Ikke da redd for å spille så offensivt der og gjør ekstremt vanskelig for BX3. Her kan til og med se, de prøver seg komboen og Timothy går ned det samme, gjør Quickset. Det så pent å se fra for oss i Metal Gaming, og det kåler seg mot GG, well played, da Quickset. På nummer tre ser vi supergodt smugglet til en kamp de kanskje ikke burde tatt. Det ikke akkurat sånn at Faker kan stikke opp fra dragen heller, for har ikke muligheten til å stikke til kloppen inn. Men hvis de får til sånn det her da, selger. Fint er det på ham, Sjord. Han lever jo lenge, Sjokkveld. Tre mann fra Energy. Så har de kommet med oss av Selvhus. Nå er jeg ned hjem samtidig. Det var grepende som det er neste selvgift, men samtidig får med seg to mann. Da skal vi si, faen, kommer seg fint plukka. Så lite skade som egentlig kommer ut. Det er først Veigar der. For Strike Energy skal du plukke med deg Q-Tick. Tre på to da. Ser videre også det Selvhus som er på Norway. Og han var ingen sted å stikke av mot Piraten. Vi bare en party til der for å ta de som blir med han. Så Lame til Fame skulle også ha posten nede på siden. Ja, han også har blitt å donere enda litt mer inn til... Nei, nummer to går til Norways dødelige inngripen fra oven. Så det skulle godt smugglet har mange av medlemmer i bilen, men... Gjør den damage også, Norway. Ser jeg til en fin stønn nå. Får det forsøkt på to mann. Drep selvgift til og med. Da må de back igjen. Det er litt veldig da. Åh, herre min... Er det her tidparten som skal til for at den snur kampen? 308 ability power. Det 153 stemmer fra Veigar sin passiv på Q-en. Og på første ser vi selvgift med en særdeles frekk manøver. Vi skal se om han prøver seg her da, selvgift. Han har tenkt å ta det. Han får den også! Oi, oi, oi. Da bare flasher ut. Åh, det der er... Det er rundt for Supergodt Smugglet.